rot da i konkurren. Ja, England og Udneset, Kristiansen, Bauge Antonsen, Solberg Hansen. Kristiansen har styrt, og Solberg Hansen har styrt, og det jo de to favorittene her. Teigland som kjører seg inn på 1600 korsene til Udneset, skulle bare mangle. Og over til passering to runder igjen da. Kenneth Kristiansen som overrumpla for Solberg Hansen. Det ikke nok for Solberg Hansen. Kristiansen har jo de metrene du trenger deg, Kenny Kristiansen. Det jo en av de som har vært så bra. Det går fort og lukker altså. Ja, det gjør det. Vi står her igjen. Solberg Hansen oppe på siden av Kristiansen, siden opp siden her nå, inn mot mål. Det Kristiansen, Solberg Hansen sklir ut. Det Kenny Kristiansen, jubler i bilen. Jeg tar det, Kenny Kristiansen nå. Full jubel i det skuttet. Solberg Hansen inn på land da. Teigland tar en tre her nå. Udneset tar en fjerde, og det femte til Bauge Antonsen. Og det kjøring.